Det har ikke vært helt den beste sommeren. Nå har det blitt regn igjen, men da hjelper det kjempegodt med en slik drink. Ser du det? Det ser ut som sommeren selv. Det altså jordbær, det banan og det mandelmelk, og da begynner nesten sola å skinne av seg selv. I dag det søndag, og da har vi ikke workshop, så vi har tatt det egentlig litt fri. Men da benytter vi sjansen blant annet til å ta det med ro, og ikke minst mange ser på filmer som har med helsekostinnhold å gjøre. Foruten at vi spiser veldig mye god og sunn mat, så det jo andre aktiviteter. Det altså daglige workshops, hvor vi lærer da hvordan vi lager maten, hvordan vi kan lage lekre retter, lage salater, og så videre, og så videre. Og ikke minst hvordan vi kan klare oss etterpå når vi ferdig med detox-kurset. Vi går mange turer, blant annet til skogen ved Bellevue. Og vi kan gå turer enda lengre unna. Noen bruker tiden også til å slappe av med en god bok, og ikke minst hvile, for det kan være litt kraftanstrengende å være på en detox-kur. Man kan også se mange gode filmer som kan gi inspirasjon, for det finnes mye gode filmer om det å juice og gå på detox, og kanskje den mest kjente det Fat, Sick and Nearly Dead. Fat, Sick and Nearly Dead heter den, og jeg kommer til å skrive noe om det, kanskje gi en liten notat om det, slik at man kan finne fram til den filmen. Eller så det også mye på YouTube, og det særlig en film som kanskje forklarer det litt bedre enn det jeg har gjort, hva mye av denne detox-kuren går ut på, så jeg legger en liten notat om den også. Og så min form, den faktisk nå oppadgående, og jeg føler meg veldig frisk. Og det skal sies, jeg har fått mitt første kompliment. Du ser virkelig fresh ut. Bra!